3, 2, 1. Hei og velkommen tilbake til en ny episode av Helt OK. Herman er fortsatt med meg. Vi skal, eller du, skal bevise at du kan en backflip. Det kan jeg. Og det var mange haters ute der, og de skal vi motbevise i dag. Men husk, haters make you famous, så vi må ikke slå ned for hardt på de. Nei, tusen takk for hate, eller? Men det du skal gjøre i løpet av dagen er det her. Ja, lett. Da setter vi i gang. Ja, fett. Nå har vi varmet godt opp, og i opprøret så prøvde vi å rulle og sånt. Det gikk ikke så veldig bra. Nei, det, jeg er bedre på i lufta. Ja, ja. Det håper jeg. Men jeg har lyst til å teste litt i tøyngermen, fordi ja. Jeg så det litt i sted da. Jeg bare føler litt sånn stivhet her. Det er litt stivhet, ja. Jeg er veldig glad. Kan du dele bena sånn omtrent? Ja. Litt mer enn det? Ja. Og det er derfor jeg vil at du skal liksom legge deg ned da. Oi. Og prøve å få brystet ned i. Ja, det gjør vondt allerede. Ja, fordi hvordan gjør du det? Hvordan gjør du det? Du ser fra siden her. Han klarer ikke å sitte oppreist uten du kan. Ja, hvordan du knekker ryggen? Ja, men det er noe av det sykeste jeg har sett. Ja, nei, ikke gjør det. Ok, vent da. Det går greit. Ah, ok. Nå sitter du sånn... Nå jeg har det ikke i bein der. Det er helt vilt. Ah. Er den bra? Høyfregaten. Det er den hvor du gjør sånn her. Og utifra den første her, så tror jeg ikke det går så bra med den her. Nei, det begynner å bli noen år siden jeg prøvde sist. Fordi det du solgte inn med, at du har drevet med taekwondo, så jeg har tøyd før. Det var det han sa. Ja, da gjorde vi sånn. Nei, det er yoga, det. Så langt ned som mulig. Ja. Det er også, det er buksa, ja. Ja, det er buksa, det er stram. Får du hele det? Ja. Det går ikke lenger ned enn det. Nei, da blir det skader. Ja, men det skal vi ikke ha. Klarer du derfra å vri deg, sånn at du kommer i en dameskvad? Ja. Sånn. Ja, det hadde vært gøy hvis jeg nå la på, men jeg gjør jo faktisk ikke det. Men er det sånn, hvis jeg øver hver dag, kunne jeg fått det der? Utgangspunktet er ganske dårlig. Ja, det er ikke håp. Altså, ved jevn tøying over tid, så tror jeg det kan, altså, det blir bedre enn det der. Ja, det... Jeg tror det fort blir bedre. Ja, fort blir bedre. Enn det der. Ja, det skal kanskje ikke så mye til, men hvordan øver man da? Nei, man tøyer da. Ja, sånn, det der er fint. Men hvis du klarer å strekke ut den første her, for den er veldig bøyd, da skal du tøye litt om bak der. Ja, det er vondt, ass. Men vet du hva? For å få backflippen, så trenger man ikke så mye mykhet. I hvert fall ikke på mine backflips. Nei. Så jeg foreslår at vi bare går inn andre halen, hopper i trampoline, så får vi se om den backflippen kommer seg. Jeg satser på det. Da har jeg trukket en vinner av Norge-genseren fra forrige video. Det var, man skulle gjette prisen på statuen, og prisen var 5000 kroner. Så jeg tok med alle som hadde skrevet 5000 og 4999. Her er alle som klarte, helt sinnssykt mange. Så jeg putter de inn her. Det er veldig gøy å se hvor mange som kommenterte også. Her. Vinneren av Norge-genseren er Mia Værnes. Gratulerer så mye. Dette er en t-skjorte jeg fikk av Olympiatoppen da jeg var med i ungdoms-OL i Tyrkia i 2011. Den er dessverre litt for liten for meg nå, ellers hadde jeg ikke delt den ut, men jeg gir den gjerne ut nå. For å delta i konkurransen så vil jeg at dere skal gjøre tre ting. Dere må abonnere på kanalen, like denne videoen
og kommentere deres favoritt helt OK-video. Jeg er veldig nysgjerrig på hvilken dere synes er best. Gjør alle de tre tingene, så er du med. Lykke til! Ja, det var litt annerledes. Ja. Gjør det bra. Så den pleier å være litt mer blåst opp. Ja, den var, ja, ok, ja, ikke sant. Men nå må vi teste skillsa til Herman i trampisen. Fordi du er jo så lattestiv. Klarer, ja. Klarer du å hoppe på rumpa? Hoppe på rumpa? Fordi jeg føler du er så stiv at du går med å hoppe. Ja, jeg kan hoppe på rumpa. Bare pass på armene, hvor de er. Jeg skal prøve det beste jeg kan nå. Ja, så kom sampen. Vent da, jeg... Men du er så stiv at du ikke klarer det. Du får når du treffer trampolinen nå, i stedet for å være sånn da. Ja, er du sånn? Og da går det litt bak. Jeg må knekke ryggen, Brann. Men det virker som det er bygd opp annerledes. I'm built different. I'm built different. I'm built different. I'm built different. Yay! På ryggen. Opp igjen. Opp igjen. Åh, der ja. Åh, kom igjen! Jeg er sånn ADHD-kid på Rush. Ja! Der da! Jeg er sidelengs fortsatt. Jeg er i tidelengs, det er fordi du tør ikke å gå ordentlig under. Nei, det er det. Men utifra forlengsrullen din så er dette overraskende bra. Takk. Grattis. Herman, jeg vet at du kan backflip. Men bare for å være helt sikker på at vi ikke får noen skader her i dag, så tenkte jeg fortsatt å ta deg litt gjennom stegene. Ja. Selv om du kan de veldig godt. Ja, jeg kan de veldig godt, men øvelse gjør mester. Helt enig. En backflip består av to trinn. Ja. Det er liksom take-off. Ja. Hvor du hopper og liksom starter litt sånn rolig rotasjon. Ja. Og så er det rotasjonen rundt da, hvor du går inn i en ball. Ok, ja. Vi skal jobbe med første del, og det gjør vi. Hvis dere har sett videoene før, så er det samme regler her også. Vi starter på en liksom høy matte. Mm. Og her vil jeg at du skal stå en halv meter fra, gå ned, ta fart, og så lande på ryggen på den så. Ok. Sånn. Det er del 1 av en backflip. Bra. Armene opp langs hjørnet. Bra. Og så en liten pause. Så de skal bak. Opp! Inn. Ja, riktig. Så. Opp! Ja, riktig. Kjempebra. Men i neste øvelsen nå, så kommer du til å forstå litt mer bevegelsen. Ja. Da skal vi bort hit. Ja. Og det vi skal gjøre er en baklengsrulle på den her. Det blir sånn her. Oi. Ja. Og den er helt ut på kanten, så det er ikke mulig å slå hodet nå, selv om du føler du kommer til å gjøre det. Ja, det er det jeg kommer til å føle, ass. Ja. Men du må ikke føle for mye nå, du må bare gjøre. Ja. To bevegelser. Skuldrene ned. Ja. Og så kommer bena. Ja. Klar. Ferdig. Nei, vent da. Jeg dytter skuldrene, og så flipper det over. Ok. Det kommer til å gå dritbra. Ja. Ok. Så... Nei, vent da. Ok. Nei. Men det må skje litt kjapt da. Ja. Er du klar? Det er som å ha sky på beina. Nå gjør vi det. Ikke tenk. Bare gjør det. Klar. Ferdig. Gå. Hei! Det gikk bra det? Ja. Jeg kom ikke helt rundt, eller? Jo, du gjorde det. Du begynte å vri deg litt. Sånn. Jeg begynte å... Ja. Du var også redd for å ha gjort backflip masse. Jeg har aldri øvd på det. Jeg har bare gjort det, vet du. Jeg skjønner. En, to og ned og bak. Rundt. Kjempebra. Veldig bra. Jeg tror det er på tide at du viser oss hva du kan. Ja, ta gjerne litt hjelp i starten bare, ja, bare for å komme i gang. Selvfølgelig. Og så hoppe på her. Ok. Og en. Vent da. Du skal gjøre sånn her. Ja, ok. En, to og gå. Åh! Oh.
Hei! Kjempebra. Ja, det var gøy, ass. Og hva tørre det? Er ikke det varme, ass? Nei, det var lettvis, ass. To, og gå. Nydelig. Og da er det ingen vridning helt rundt bakover. Det går rundt. Det går rundt. For jeg føler ikke at jeg går rundt, så det må være du dytter nok. Du går veldig lite, fordi du er vant på ski, hvor du er helt strak. Ja. Så det, hvis du skal klare det på bakken for eksempel, ja, så må du faktisk inn da. Da må jeg inn, posisjon. Ja, for jeg gjør jo ikke det. Nei, du er veldig sånn åpen. Ja. Du en gang til, og du gjør samme. Så bare kommer inn. Og så prøver du å få benet inn til kroppen. Ja. To, og... Kjempebra. Ja. Nydelig. Du. Det var jo bra. Veldig, det der er nesten alene. Ah, ok, nice. Ja, nå har jeg tilbudt Herman litt mer hjelp, men han sier at han er good. Han har jo gjort det 1000 ganger før. Så kjør på, Herman. Takk for hjelpen din. Det har vært til stor hjelp, men... Yes, som alle vet, jeg kan jo backflip. Haters will say it say it's... It's fake. Say it's fake. Hæ? Haters will say... det er fake. Nei, det er ikke fake. Haters will not say it's fake. Yeah. Oh! Hey! Hey! Nice. Jeg klarte å stoppe filmen, så jeg tror vi... Er ikke det. Ja, det var det. Ok, nice. Ja, så det er herlig. Takk for hjelpen. Da fikk vi bevis til seerne at... Det er ikke det, men jeg pleier vanligvis å ta dobbelt backflip, så jeg tenkte bare, har du lyst til å se? Du synes dobbelt er lettere? Dobbelt er litt lettere, synes jeg. Jeg skjønner. Det er fra der, da. Ok, skal jeg se. Så da er det dobbelt back, da. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg synes det er lettere. Jeg skjønner. Ok, 3, 2, 1. Ah, wow! Ja, nei, det er jo lettere, da. Ja, det var bra. Fint, da. Ja, herlig. Takk, mann. Takk. Helt til slutt så skal vi ta fram den berømte håndstående-tavla. Her er tiden til alle gjestene jeg har hatt med, så å si, hvor det dårligste er Rasmus Wold på 1 sekund og 56 millisekund. Og så har vi Mikkel fra Troppsturen som er på 1.45, da. 1 minutt og 45 sekunder. Hvor, Herman, tror du vil plassere deg på tavla? Målet er å slå Rasmus. Ja. Men... Realistisk, kanskje tror jeg skal komme meg over Magnus og under Georg. Komme meg imellom her. Jeg har timer her. Jeg starter tiden fra du sparker opp til noe annet enn hendene dine treffer. Ok. Klar? Klar! Ok. Jeg er veldig spennende på hva du skal gjøre. Okay. Er det der lov da? Er det det? Jeg vet ikke. Okay. Klar? Han er... Kan jeg stå? Det er jo faen. Åja, det er stå på hendene. Jeg trodde det var stå på hjulet. Ok, vent da, jeg prøver. Klar. Ferdig. Det er jo beina her nede. Det er beina, nei, beina er ikke nede. Ja, men det var... Han brøt. Ok, jeg kjenner. Men vi må ta ett ordentlig forsøk da, hvor du faktisk sparker opp hendene. Ja. Kom an. Hvordan gjør han? Okay. Ja. Oi! What? Oi. 4.45. Ah, ok. Ah. Du sto lenge. Ok, kan jeg prøve en gang? Nei, ok, nei, det går bra. Det får deg inn på, du slår Jenny da, Jenny Sofie. Ok, det er pro. Det er pro. Deilig. Men da tar vi og avslutter videoen der. Takk Herman for at du var med. Tusen takk for at jeg fikk være med. Sykt gøy. Tusen takk for at du så på. Husk selvfølgelig å like og subscribe, og så ses vi i neste!